I dette kurset vil vi vise hvordan vi oppdaterer en Min ID-bruker med fødselsnummer. Vi starter med å logge på brukeren med eksisterende brukernavn og passord. Husker du ikke dette, kan du eventuelt klikke på «Glemt brukernavn passord». Skriv inn brukernavn og passord og klikk på «Fortsett». Du kan utsette oppdateringen inntil 3 ganger. Vi anbefaler deg å oppdatere brukeren din med en gang for å få tilgang til en ny og enklere betalingsløsning. Klikk på «Oppdater». Du vil nå få opp opplysningen vi allerede har om deg. Korriger eventuelle feil og skriv inn fødselsnummeret. Det er viktig at du skriver inn opplysninger om brukeren du logger på med. Logger du for eksempel på med ditt barn sin bruker, så må du oppgi navn og fødselsnummer til ditt barn, men du kan registrere ditt mobilnummer og e-postadresse. Vær så oppmerksom på at navn og fødselsnummer vil bli sjekket mot det sentrale folkeregisteret, så dette må stemme overens med hva som er registrert der. Fødselsnummer lagres ikke i idrettens systemer, og opplysningene behandles i henhold til personopplysningsloven. Klikk på «Fortsett». Du får nå tilsendt en engangskode på SMS til mobilnummeret du har registrert. Skriv inn engangskoden og klikk på «Fortsett». Dine adresseopplysninger blir hentet fra det sentrale folkeregisteret. Dersom dette er feil eller du ønsker andre endringer i din profil, kan du klikke på «Rediger profil». Vi har nå gått gjennom oppdatering av eksisterende brukere i Min idrett, og dette kurset er ferdig.